aioli en emulsjon, som en blanding av to væsker som egentlig ikke går sammen, men vi klarer det på grunn av egget. Først må vi skille eggeplommen fra eggehviten. Da har vi fire eggeplommer, så skal vi tilsette en teskje med hvitvinseddik. Så har vi disse to hvitløksferdene. Prøv å få den litt finhakket, slik at det ikke blir for store biter i aiolien. Og så skal vi begynne å spe litt med oljen. Begynne veldig rolig med gjerne bare noen få dråper. Det er viktig å konsentrere seg litt her, for det kan fort gå galt, og den kan sprekke. Nå er vi der. På denne oppskriften så bruker jeg ca. 1 teskje dijonsennep. I tillegg så må vi selvfølgelig ha salt og pepper. Og til slutt så vil jeg bruke en liten dash med olivenolje for å toppe smaken helt. Aiolien passer perfekt til tapasretter. Her har vi en frisk salat, tapasboller, en tomatsalsa og focacciabrød. Aiolien skal vi bruke som base til en basilikum-aioli. I basilikum-aiolien tar vi en halv potte med basilikum som jeg kjører i stavmikseren. Basilikum-aiolien passer veldig godt til alle typer fisk og skalldyr. Nå skal vi lage en mango-kjøtni-aioli. Her smaksetter vi med litt mango-kjøtni. I tillegg så vil vi ha litt fersk chili. Jeg vil finhakke chilien. Veldig fine farger. Veldig flott. Et par dråper med tabasco for å smaksette. Og litt fersk mango i biter må vi ha oppi også. De kan være litt større enn chilien. Så må vi nesten smake på den om. Det er fantastisk. Denne chili-mango-aiolien passer perfekt til sjømat, kyllingretter, og i dette tilfellet vil vi bruke den på grillet svinefilet som passer utmerket til.